Vi skal nå lese fra Johannes-evangeliet, det fjortende kapittel, og de seks første vers. Og det er jo et avsnitt fra Jesu avskjedstale. La ikke hjertet deres forferdes. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det. For jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg er gått bort og har gjort i stand et sted for dere, kommer jeg igjen og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til ham, Herre, vi vet ikke hvor du går hen. Hvordan kan vi da vite veien? Jesus sier til ham. Jeg er veien og sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Vi hadde vært på flytur i mange timer, var kommet fram til Oslo lufthavn Gardermoen, og idet vi lander denne turistgruppen jeg var leder for, så sitter det en ung kvinne ved siden av oss, og så spør hun:" Er himmelen et sted? Vi hadde jo da vært i himmelrommet i ganske mange timer. Og altså, når vi når målet Gardermoen, så kommer dette aktuelle spørsmålet:" Er himmelen et sted? Hun hadde hørt oss samtale om Israel og det vi hadde opplevd. Hun hadde hørt oss samtale om åndelige spørsmål der i flykabinen. Og så skjønte hun her er det vel svar å få. Og så svarer vi bekreftende på dette spørsmålet. Himmelen, det er virkelig et sted. Det er ikke noe abstrakt noe, det er ikke noe svevende noe, men det er virkelig et sted. Som heter himmelen. Og det er jo det Jesus understreker her den siste kvelden han er sammen med disiplene. Så sier han jo til dem, jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått bort og gjort i stand dette stedet, ja, da kommer jeg tilbake til dere, og så henter jeg dere til meg. Det var under påskemåltidet, og da lå de til bords som skikken var i de dager. De hadde benker, og de hadde puter på disse benkene, og de støttet seg inn til dette her. Det var skikken blant jødene etter at de hadde kommet inn i løfteslandet. Det første påskemåltidet ble jo inntatt stående, for da var de ennå i Egypt, ikke sant? Påskelammet var slaktet, usyret brød måtte spises, og så sto de med stav i hånd, og så spiste de påskemåltidet. Og det var så lenge de var i trellestanden i Egypt. Men når de kom inn i Kanaan, så så de det sånn. Da var de kommet inn til hvile, så da kunne de ligge til bords. Og Jeg er glad i norske bibeloversettelser nå, så står det mange ganger ikke lenger 'å sitte til bords', men det står 'å ligge til bords', som det egentlig står i grønteksten. Og så var det jo en av disiplene, Johannes. Han lå tett inntil Jesus. Han lå opp til hans bryst ved nadværen. Og det er nettopp han som har fått med hele avskjedstalen. I Nytestamentet. Jesus skjønte snart er jeg ikke lenger blant denne flokken som jeg har vandret sammen med i tre år. Snart er jeg hjemme hos Faderen, Han som sendte meg til denne verden. Han har kommet ovenifra og ned. Han har kommet ifra himmelen og til jorden, Jesus. Og noe av hensikten med hans komme, det var at vi som er her i kveld, en dag skulle få komme dit hvor han er. Men leser vi tidligere i Skriften, så ser vi himmelen. Det er jo egentlig boligen til Gud og til englene. Det er de som befinner seg der oppe i det høye og det hellige. Det står om en profet som heter Mika i Andre krønikebok 1818. Han ser inn i himmelen, og han ser Herren sitte på tronen der. Og så ser han himmelens hær står der, både på høyre og venstre side av Herren. Så opprinnelig så var det altså bare Gud og englene som var i himmelen. Noe av det samme understreker jo Jesus. Når han opplever å møte Nikodemus ei natt, så sier han, 'Ingen er steget opp til himmelen'. Uten han som er steget ned fra himmelen, menneskesønnen, som er i himmelen. Det er for øvrig et underlig uttrykk. Han sitter altså og samtaler med Nikodemus ei natt i Jerusalem, og så sier han, 'Jeg er i himmelen', sier han. Og så mener vi faktisk at han var på jorda. Men i Guds øyne var han begge steder. For det var kommunikasjon mellom himmel og jord hele tiden under Jesu jordeliv. Gud var i Kristus. Gud var med Kristus. Det var Gud selv som vandret på denne jord for å redde menneskeheten. Som jeg var inne på i går han så den elendige forfatning vi var kommet i, og hans hjerte vendte seg i ham. Han hadde et hjertelag. Han ville gjøre noe for oss. Han ville ikke bare si oss noe. Han ville gjøre noe for oss. Og så stiger han hit ned. Og så utfører han en gjerning som ingen andre har utført på denne jord. Jesus var ikke lenge her i verden. Han var ikke her i 70-80 år, som de fleste av oss er. Han var her i bare noen og 30 år. Men hva fikk han ikke utrettet på den tiden? Han sier til Faderen, 'Jeg har herliggjort deg på jorden,' 'for jeg har fullført den gjerning som du har gitt meg å gjøre'. Av og til så er det sånn med oss mennesker. Vi begynner på en ting, men vi fullfører det ikke. Men med Jesus var det annerledes. Han begynte noe ved Jordan som han fullførte på Gollgata. Lidelsesdåpen skjedde i Jordan, eller vanndåpen skjedde i Jordan, men lidelsesdåpen, den fant sted på Gollgata. Så han steg ned i Jordans vann, og han steg ned som ingen andre har steget ned. Han ga avkall på alt Jesus for å frelse oss. Når han kommer inn i verden, så gir han avkall på herlighetsskikkelsen. Ved Jordan stiger han ned og er villig til å bli syndebukken. Så ingen trenger å peke ut syndebukken her i kveld. Gud har pekt ut syndebukken. Det er hans egen sønn Jesus Kristus. Og denne syndebukken, den slaktes, den ofres der på Goldgata. Hva er det som skjer da? Da skjer dette under at en ny og en levende vei blir banet inn til Gud. Du vet vel det at i Jesu dødsøyeblikk så revner det veldige. Forhenget i tempelet. Og det forhenget som var i tempelet, det var mye mektigere og større enn det forhenget som var i tabernakelet. Det var 18 meter høyt, det var 9 meter bredt, og det var tjukt som en knyttneve, det forhenget som var i tempelet. Men det revner ovenifra og ned, så det var ikke noen som prøvde å rive det i stykker. Og men det var Gud selv som aksepterte offeret som Jesus hadde brakt. Og i Hebreerbrevet står det:" Brødre, i Jesu blod har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen, for han har innviet en ny og levende vei for oss gjennom forhenget. Det er hans kjød. Det var en vei inn til Gud tidligere. Gamleveien til Gud var bak forhenget. Det var det som skjedde på den store forsoningsdagen. Når Israels ypperste prest gikk inn i det aller helligste en gang om året, så tok han forhenget til side, og så gikk han inn med det foreskrevne offerblodet. Men det var den gamle veien til Gud. På Gollgata innvies. Den nye veien til Gud. Og dette minnes jeg nesten daglig, for jeg bor der hvor Norge begynner, der hvor vi har AA på skiltene. Der bor jeg. Det er i Halden. Jeg bor bare ti minutters kjøring fra Sverige. Og for at jeg kan komme til Sverige, så har jeg to muligheter å komme til Svinesund. Enten så kan jeg ta gamleveien, eller så kan jeg ta nyveien. Og jeg benytter begge veiene, alt etter som trafikken er. Men venner, når vi skal til Gud, så må vi ta Nyveien alle sammen. For det er bare der vi er sikre. Det er den levende veien inn i den himmelske helligdommen. Den er banet av Jesus. Jeg hadde en opplevelse om dette for år tilbake. Jeg var i Trondheim og hadde møter, og jeg bodde hos en predikant som dere vel kjenner navnet til, noen av dere, Oddvar Tegnander. Han gikk hjem til Gud nylig. og Så sier Oddvar til meg en dag 'Vi må dra ut på kafeteria og spise middag i dag', sa han. Sigrun er ikke hjemme, så det blir ikke noe middagslaging fra min side. 'Så du får bli med meg på et senter, så skal vi, skal vi kjøpe en middag sammen', sa han. Og så dro vi til dette kjøpesenteret i Trondheim. Men vi måtte opp i annen etasje for å komme til kafeteriaen. Og så står vi sammen der i rulletrappa, og så sier jeg plutselig til Oddvar. Du Oddvar, sa jeg, nå står vi på en levende vei, sa jeg. Bokstavelig talt, altså. Så ble vi løftet opp fra første til andre etasje uten noen form for anstrengelse. Venner, sånn er det å komme til Gud. Det er nåde. Det er banet en vei av en annen, av en stedfortreder, av en som har ordnet opp for oss. Så vi som er på jorden, vi som er på Saron Bryne i kveld, vi kan ha begge beina på jorda og samtidig ha himmelkontakt her i kveld. Fordi denne levende veien er banet til Gud. Er du klar over det? Er du klar over at du kan bli åndelig beriket her i kveld? Gud er ikke langt unna. Han er nær ved i kraft av Jesu forsoning. Vi var syndere og villfarne for alle sammen. Vi var langt borte, men vår bibel sier Ved troen så er vi kommet. Nær til ved Kristi blod. Og det betyr at vi som Guds barn kan få tre inn for Faderen i Jesu navn her i kveld. Vi står i nåden, og vi har adgang til denne nåde i hvilken vi står. Synes det syns jeg er et veldig sterkt uttrykk i Bibelen. Når jeg leser det av Paulus i Romerbrevet, så er det som jeg sier til meg sjøl, her er det smør på flesk. Men av og til så trenger vi litt smør på flesk. Vi trenger litt ekstra alle sammen. Og Gud har gitt oss noe ekstra i Kristus. Han har gitt oss ikke bare liv, men han har gitt oss overflod, sier Bibelen. Vi har muligheter til å oppleve, det fins et skattkammer der oppe. Allerede Moses talte om dette Herren vil åpne sitt rike skattkammer Himmelen, står det i 5. Mosebok, kapittel 28. Det betyr at vi som er her i kveld, vi kan få del i de skattene allerede her og nå. Mange tror at vi må vente bak død og grav skal vi oppleve noe med Gud. Men skal vi oppleve noe med Gud så må de begynne her og nå. Paulus han sier det på denne måten.: Søk det som er der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. Og Da er det viktig at vi har riktig retning, da, at det er retningen oppad. Så sier Gud da videre gjennom profeten Malachi Jeg vil Åpne himmelens luker for dere, og så vil jeg øse velsignelser over dere i rikt mål. Er du klar over det, du som er her i kveld? Gud vil at du ikke skal leve på åndelige fattigkasser, men han vil at du skal leve det rike liv i Gud. Men da må du oppdage veien som er banet for deg. Og ikke bare si til deg selv det er en flott vei som er banet, men du må benytte deg av veien. Du må benytte deg av anledningen til å virkelig tre frem til nådens trone. Herren sitter ikke på dommens trone i dag. Han sitter på nådens trone, og det er nådens tid, og det er nåde å få for oss alle sammen her i kveld. Men da må vi tre fram. Sier Bibelen. Vi må søke det som vi har fått del i der oppe. Og disse himmelske velsignelser, det er ikke bare noe for dette livet her og nå, men det er også noe når dagen kommer, da vi må dø. Bibelen taler om dødens realitet. Men er du klar over at for oss som tror, så er døden ikke noe tap. Det er en vinning? Han sier det tydelig i Filippe-brevet, Paulus, for meg er livet Kristus og døden en vinning. Så det er ikke noe punktum i tilværelsen. Det er et kolon. De er en inngangsport til noe bedre enn det vi opplever her og nå. Det er mye rikt vi opplever med Gud allerede i dette livet, men når vi skal herfra en dag, så blir det enda rikere. Og det hele er i kraft av Jesu verk som er blitt fullbrakt. Han døde og ble levende for å bli herre både over levende og døde. Derfor er det ikke farlig for noen av oss å dø, de som hører Jesus til. Det er salig å dø i Jesu navn. Det innebærer en flyttedag. Vi flytter ifra denne kroppen, dette huset hvor vi bor i nå, og så flytter vi til et bedre sted. Derfor kalles Bibelen, døden i Bibelen, det kalles en bortgang. Hva er det som blir borte ved døden? Det er Ånden som forlater denne kroppen. Det er kroppen som dør, det er kroppen som legges i graven, det er kroppen som sover inntil oppstandelsens morgen, men vår ånd, den går direkte til Herren. Og det er nettopp i kraft av Jesu forsoning. Det var ikke sånn i Det gamle testamentet. De saliges ånder gikk ikke opp da, de gikk ned. De for ned til dødsriket. Det står mange ganger i Det gamle testamentet. Så enten du døde vantro eller troende, så havnet alle i dødsriket. Og Jesus stadfester jo dette når han taler om den rike mann og Lasarus. De havnet begge i dødsriket. De havnet nok i hver sin avdeling der i dødsriket, ned. Når en trone dør i dag, det er ingen som farer ned. Er du klar over det? Jesus sa når han skulle bygge sin menighet, så sa han dødsrikets porter skal ikke få makt over dem. Vi skal ikke ned på vår dødsdag, vi skal opp på vår dødsdag. Vi skal bort fra dette legemet, og så skal vi hjem. Så da blir det virkelig borte bra, men hjemme best. Det blir best å komme hjem til den himmelske herlighet. Den er beredt oss allerede ved døden. Der i Halden, som jeg har bodd i mange år nå, så hadde vi en bror som heter Kjell. Han hadde jeg mye kontakt med, og han flyttet en del under tiden han bodde i Halden. Og jeg kjente til flere av de adressene han hadde, men når han kommer opp i alderdommen, så flytter han inn på et nytt sted, og det het Sølvgata, der han bodde. Og så sier Kjell til meg neste gang jeg flytter, så blir det ikke til Sølvgata, det blir Gullgata, sa han. Han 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 visste hvor han gikk hen, når han skulle gå her Ifra. Det er en bortgang. Det er legemet som sover, og som råtner opp i jordens muld, men ånden er ikke der i graven. Derfor har jeg alltid reagert i begravelser når folk står og snakker til kista som om vedkommende ligger i kista. De ligger ikke i kista! De er borte derifra. Legemet, det er dødt uten ånd, det. Det sier Jesu egen bror Jakob. Og dette er i kraft av Jesus' seier. Det er en altomfattende seier som også har betydning for vår død. Du skjønner, når Jesus kom til verden, så var han ikke bare på jorden i noen og tredve år. Men han var i jordens hjerte i tre dager og i tre nett. Slike som Jonas var tre dager og tre netter i fuskens buk, så skulle menneskesønnen være tre dager og tre netter i jordens hjerte. Han var et sted, Jesus, mellom sin døde oppstandelse. Hvor var han? Han var ved jordens lavere deler. Han steg ned til selve dødsriket. Og Han tok med en som han hadde ved sin side på Gollgata. Han sa til ham, 'I dag skal du være med meg i paradis.' Hvor dro de den dagen? Dro de til himmelen? Nei, de dro til dødsriket. Han ble med i den avdelingen der hvor Lasarus fantes, for det var nettopp den avdelingen som jødene kalte for paradis. Det var der Jesus var. Og så flyttet han paradiset fra der nede til der oppe. Vet du at paradiset er flyttet i kraft av Jesus' seier? Og det var forutsagt i det profetiske ord. Det var en som het Hosea som sa det på denne måten. Av dødsrikets vold så vil jeg frelse dem ut. Så Jesus han farer ned til dødsriket. Det sies i kirker over hele Norge hver eneste søndag. Han for ned til dødsriket. Han hadde en oppgave der nede. Hva var oppgaven der nede? Det var å proklamere for åndene at seieren var vunnet, og så var det å tømme dødsriket for de salige ånder. Så det finnes ingen salige ånder der nede lenger. De er der oppe. Har du lest det i din bibel? Har du frydet deg over denne veldige seier som er vunnet? Hebreerbrevet taler en god del om himmelen, og hebreerbrevet sier at de fullendte rettferdiges ånder, og myriader av engler Ja, Jesus selv er nå i det himmelske Jerusalem. Det er to Jerusalem. Ett der oppe. Og ett her nede. Og det ligger i selve navnet Jerusalem. På hebraisk så heter det Jerusalem, og det er en flertallsbetegnelse. Og når det står i flertall, så innebærer det jo det Det er mer enn ett Jerusalem. Det er mer enn det jordiske som vi drar til som turister. Det finnes et himmelsk Jerusalem. Og de som har gått foran oss i troen på Jesus, og ikke lenger er iblant de oss, dem er der oppe. Hvem er hos Jesus mellommann? For en ny pakt! De er i hagen, men de er ikke kommet inn i selve huset. Før jeg bodde i Halden, så bodde jeg i Porsgrunn. Og når jeg bodde i Porsgrunn, så, så bodde jeg i et sånt stort, hvitt sørlandshus med mange rom. Og rundt det sørlandshuset jeg bodde i, så var det en stor hage med mye frukt. Og jeg tenker mye tilbake til den tiden, sånn som jeg hadde det da. Det er noe sånt som det er der oppe. Det fins en hage der oppe. Men det fins også en, en bolig der oppe. Paradis, det er egentlig et persisk ord. Det betyr et innhegnet område, en park eller en hage. Og de saliges ånder er i hagen, venner. Er ikke det vi synger om til barna 'jeg vet en deilig hage', hvor roser står i flor? Den skapte Gud til gave for alle barn på jord. Ja, det er en skjønn hage der hjemme. Det finnes et paradis. Det var opprinnelig i Eden, borti Østen. Det ble siden flyttet til dødsriket. Men Jesus har sørget for at de er der oppe i det himmelske riket. Så Paulus, når han skulle dra herifra, så visste han hvor han gikk hen. Og jeg håper alle vi som er her i kveld, vet hvor vi går hen når vi skal herifra. Det er viktig ikke bare at vi er frelst, men at vi har frelsesvisshet, at vi vet hvem vi tror på. Og Paulus, han uttrykker det på denne måten, han sier det:" Jeg ofres allerede og min bortgang og er for hånden, sier han. Men Herren, Han er mektig til å frelse meg fra, og alt ondt og all ond gjerning, og frelse meg inn i sitt himmelske rike. Han visste når han drar herifra, så går han til himmelen. Akkurat som det var en mellomtilstand for Jesus mellom hans døde oppstandelse, så er det en mellomtilstand for oss mellom vår død og vår oppstandelse. Dette taler også Bibelen om i klare ordelag. Døden er ikke det endelige. Oppstandelsen er det endelige. Men ved døden får vi nyte godt allerede av. Jesus eier. Og Johannes, han ser tydelig dette når han har synene ute på patt med oss. Han ser at det er noen martyrer som er under alteret. Sjelene er under alteret, og de roper med høy røst til Gud. Med andre ord, de er i full bevissthet. Jorden hører dem ikke rope, men himmelen hører dem rope. De er døde for jorden, men de er ikke døde for himmelen. Er du klar over det, at de vi kaller døde, de som er gravlagt ute på kirkegårdene omkring her i Norge, dem får ikke vi kontakt med, men det betyr ikke at Gud ikke har kontakt med dem. Gud kom jo en dag til Moses og åpenbarte seg i en brennende tornebuss, og så sa han, Jeg er din fars ljud. Abrahams, Isaks og Jakobs gud. Og de tre karene der var jo patriarker som var døde for lenge siden. Men han sier han er deres gud. Han sier ikke at han var deres gud. Han er deres gud. Og Jesus understreker akkurat det samme. Gud er ikke de dødes gud. Han er de levendes gud, for de lever alle sammen for ham. Tenk på det her i kveld. Kjære og nære som du har satt så pris på her i livet, som er borte fra oss. De er ikke borte fra Gud. De er i Guds nærhet i kveld. De er i Guds hage. De er fullendte ånder der hjemme. Men det venter dem en enda større herlighet. For vi er ikke fullstendige mennesker uten legemer. Jeg møter av og til troende som, som tror liksom at døden er det endelige, bare at ånden min kommer hjem til Gud. Nei, det er ikke bare din ånd som skal hjem til Gud, sier jeg. Hele deg skal hjem til Gud. Og Derfor sa Jesus, i min fars hus er det mange rom. Og han sa, jeg skal hente dere dit. Det uttrykket Jesus kom med, det var helt vanlig i Israel. I forbindelse med en forlovelse. For ved en forlovelse så var skikken det å undertegne en skriftlig kontrakt. Og den vordende brud hun tok et glass vin som tegn på at hun aksepterte ekteskapskontrakten, og så tok hun seg et bad, et renselsesbad, som også var en aksept på ekteskapskontrakten. Her har vi forbilder på nattvær og dåp. I den jødiske tradisjonen. Og når det var klart at de ville ha hverandre, så sier den vordende brudgom til sin vordende brud Jeg går bort for å gjøre i stand et sted. Det er det uttrykket Jesus bruker den siste kvelden, og det er egentlig en kjærlighetserklæring ifra mesteren selv «Jeg vil gjerne...» Bli brudgommen deres en dag. Jeg har vært mesteren deres nå i flere år, men jeg vil være brudgommen deres en dag. Og da var brudgommens oppgave å dra hjem til sin far og snekre sammen bryllupskamre som de kunne ha når bryllupsnatta kom, når de to skulle bli ett. Det var den faste skikken i Israel. Vi venter på Jesus som brudgom. Jeg venter ikke på han som dommer. Jeg har allerede vært hos han som dommer. Og vet du hva han har sagt til meg? 'Du er frikjent', Charles. 'Fordi du har tatt din tilflukt til meg'. Jeg har vært hos dommeren allerede, vi som er troende. Så når det gjelder evigheten vår, så er den allerede avgjort. Vi venter ikke til dommedag for å få greie på om vi blir frelst eller fortapt. Nei, Bibelen sier 'da vi nå'. Er rettferdiggjort av tro, så har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Du er rettferdiggjort, du bror og søster som er her i kveld. Det er i orden med deg for Jesus skyld. Det står bedre til med deg enn du aner. Det er det evangeliet kunngjør deg, og det er viktig at du griper dette håpet som evangeliet gir, så du skjønner at en dag så skal han komme. Ikke som dommer for å hente deg, men han kommer som brudgom for å hente sin brud. Han ba jo om dette, Jesus, i forlengelsen av avskjedstalen. For avskjedstalen til Jesus skjedde både innendørs og utendørs. Det begynte der inne på salen hvor de var samlet. Men plutselig sier Jesus, la oss stå opp og gå herifra. Så går han ut i nattemørket, og så står han antagelig ved et vintre. Og så bruker han det som anskuelsesundervisning og sier:" Jeg er vintreet, og dere er grenene. Og etter at han har sagt noe om det og mere til, så venner han seg til Far i himmelen. Han løftet sine øyne mot himmelen. Hvordan nordmann når han ber, så bøyer han gjerne hodet og folder hendene. Det er ikke den jødiske bønnestilling. Når jødene ber til Gud, så løfter de hodet og løfter hendene. Det var den bønnestillingen Jesus hadde i den natta han ble forrådt. Og da ber han følgende til Faderen, Far, jeg vil at hvor jeg er, der skal også de som du har gitt meg, være hos meg, for at de skal se min herlighet. Tror du at den bønnen blir besvart? Ja, han kommer selv og henter oss. Han stiger selv ned fra himmelen og henter oss hjem til den himmelske helligdom, som han kaller min fars hus. Dette uttrykket hadde han brukt tidligere om tempelet i Jerusalem. Han renset jo det ved to anledninger, både ved begynnelsen og avslutningen av sitt virke. Og når han var i det i begynnelsen, så sa han, det er en handelsbod, dette her. Og ved avslutningen så sa han det er blitt en røverhule. Og han renset det ved begge anledninger, men han kalte det min fars hus. Men det er bare en avbildning av det som er der oppe. Den jordiske helligdom, sier Bibelen, er en avbildning av den himmelske helligdom. Så en dag så kommer Guds sønn hit ned som brudgom for å hente Guds hellige. Til den himmelske helligdom? Jeg går til himmelen. Der er mitt hjem. Der er ei nød eller smerte. Der er det nye Jerusalem, og der er hele mitt hjerte. Jeg skal betro dere det, venner. Jeg hører til der oppe, jeg. Jeg bor ikke her nede. Jeg er bare på reise gjennom denne verden. Jeg er en fremmed og en utlending her nede. hjemmet mitt. De er der oppe. For der er min far. Der er Gud selv. Der er min eldste bror Jesus Kristus. Og der er det himmelske Jerusalem, som er min mor. Så både far og mor og bror er der hjemme i himmelen. Derfor skal jeg dit en dag. Dem spurte jo Ludvig Karlsen. Et navn som er godt kjent her i Norge. 'Du Ludvig', sa de, 'har du ordna med fallskjerm når du går av med pensjon'? 'Jeg trenger ikke noe gyllen fallskjerm', jeg, sa Ludvig Carlsen. Jeg, 'Jeg skal ikke ned, jeg', sa han. 'Jeg skal opp', jeg, sa han. Han visste hvor han hørte hjemme. Vet du hvor du hører hjemme? At du er født på ny? Det uttrykket 'født på ny' i Bibelen, det betyr egentlig 'født ovenifra'. Vi er født ovenifra. Vi er ikke bare født én gang, vi er født to ganger. Det er ikke bare skjedd en naturlig fødsel, det har skjedd en åndelig fødsel. Vi har ikke bare en jordisk far, vi har fått en himmelsk far. Og det er den himmelske far som Jesus skal fremstille oss for en dag, for han er gått inn i Himmelen som forløper for oss. Det er et flott uttrykk som brukes i hebreerbrevet. Det ordet som er brukt i hebreerbrevet på forløper, det var egentlig navnet på losjbåten som gikk inn til havna i Alexandria i Nord-Afrika. Den førte de store båtene inn i havnen på sikker måte. Vi skal inn i den himmelske havnen en dag, men vi skal følge en som har gått foran og vært forløper, og det er Jesus Kristus. Og der blir det annerledes enn her, venner. Her blir det ikke jordiske legemer som er preget av sykdom og av smerte og av savn og av sorg. Nei, alle slike ting, de blir borte en dag. Vi skal få himmelske legemer. For vi skal innta arven vår der oppe. Og den er uforgjengelig, og den er uflekket, og den er uvisnelig, den arven som er gjemt for oss i himlene. Derfor må vi inn der en dag, der hvor Jesus er gått inn. Vil du være med på den store oppbruddsdagen? Skal du være med og bli hentet av Jesus? Da må du ha saken din med Gud i orden. Og det skjer bare gjennom han. Han sier 'Jeg er veien, sannheten og livet'. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Og det er dit vi skal. Vi skal til Faderen. Vi skal fremstilles der hjemme. Så allerede i himmelen nå så fins det et herliggjort menneske. Og det herliggjorte mennesket sitter ved Guds høyre hånd i kveld. Men en dag så skal det være en herliggjort menneskehet. Og jeg håper ingen av oss er savnet den dagen, men at du er med i den skaren som Jesus fremstiller for Faderen, og han sier se, her er jeg, og de barn som Gud har gitt meg. Jeg venter, og jeg lengter, og jeg tror jeg skal bli med av bare. Bare nåde. Amen. Halleluja. Vi takker deg for himmelen som er et sted. Vi takker deg at det er en virkelighet. Det er ikke eventyr, men det er en virkelighet. At du er gått inn i himmelen som forløper, og vi skal få lov til å følge etter. Vi skal få være der hvor du er. Priset være ditt navn. Amen.